Herman Hegseth presenteres av Akademiet, Frusj og Kondomeriet. Vegard, han har prøvd å overbevise en gjeng oslofolk om å bytte ut vintagejakker og små luer til fordel for bygdelivet i Stokke. Nå er det klart for tredje og siste episode av Visit Stokke. Se på deg. Ok. Er det kønt? Trekk ned lua over ørene og bre av dere jævla soveposene. Vi kjører dag tre. Kom igjen! Her har vi jo da pole hvor kaffe og Baileysen kan kjøpes. Så har vi også skikk frisør. Følg på, folkens. Da er vi utenfor Maison Garbon, eller Mason Grabbit, som vi sier her i Stokke. Vi tar en nydelig lunsj, rett og slett. Nå er det bolle med Gurti. Hvor er det du har kjøpt den jakka? Jeg klarer liksom ikke å forstå. Hva er det? Økologisk te. Å, fy faen. Økologisk te? Det er ingen av oss har hørt om økologisk te noen gang. Den tar jeg også. Takk for samvær. Spis opp. Herregud. Må avvende dere noen ting. Jeg merker det på dere. Se til venstre, dere. Her er det da, altså spor tre. Take away! Det er mye tuer her, og det gir en følelse, vet du, av glede over det å bli passet på. Shoppingbonansene fortsetter i Stokke, dere. Savanna med Sett. Ja. Savanna med Sett. Du får lyst til å rett inn og handle. Servere! Da, dere, er vi utenfor sirkelen. Altså, min tippoldefar startet dette, og min oldefar overtok, så min farfar, og så min onkel, og så da nå faktisk min bror. So this is the family business as well, and we take our food fucking seriously. Få opp tempo på pølsespisingen her, vi skal videre. Kjempebra. Gud, du har småspist. Det er en vinepølse, den klarer du å gulve, vet du. Dette er et handlemekka for oss i Stokke. Her inne finner du alt som finnes, ikke sant? Ser du, så det er en tidsskive på døra her, som tilsier at her er ikke lov å være lenger enn 10 minutter, for du trenger ikke mer. Vi går videre. På toget, dere. Ja, hei, hei, tut, tut. Beste maten som finnes her i stan, det er her på spor 3. Take away. Thai. Kawaii. Du taier med... Det er thai-mat og kawaii. Uansett, det er en veldig avansert form for humor. Bare følg palmene! Men hva er dere likt best med Stokke, da? Jeg synes jo på en måte det som... Det er liksom å besøke folk. Og se liksom de gamle og de eldre, for eksempel. Da. Eller også selve byen og bygda med liksom ting som... At man ser at det lever, da, hvis du skjønner. Livet er jo enkelt her. Det er jo det man må huske på, ikke sant? Det er et enkelt liv. Ja, vi har toget, for eksempel, da, med togforbindelse. Men vi tenker jo at alle som går på toget er liksom sånn... svikere. Nei, ambulansen. Det skal alltid være familiemedlem når du kjører ambulansen. Det kommer du til å merke. Nå har dere valget. Enten bli her og starte deres nye, fantastiske liv her i Stokke. Eller... stige på denne bussen som tar dere direkte tilbake til drittløkka. Valget er deres. Hei. Ja, ja. Sitte på med han hjemme, jeg da. Ja! Det var siste episode, så trist! Hadde dere gått på bussen, eller hadde dere blitt med Vegard i Stokke? Ja, jeg hoppet på den bussen, men jeg var ferdig med The Tour, baby! Take away, var det... Nei!